Henrik Nyland, nok en seier, og denne gangen var det Odd som måtte lide for dere. Hvordan var det ute på der? Nei, vi var misfornøyde med prestasjonen vår i forrige kamp, så det vi har fokus på var på trening og før kamp i dag. Alle var skikkelig frustrert, for vi visste at hvis vi gjør en god prestasjon, så kom vi til å slå dette Odd-laget. Og det gjorde vi. Det gjorde dere, for det tok litt tid før det kom i gang, føler jeg, men så når det først kom i gang, så var det på. Ja, jeg er enig. De 10 første minuttene var kanskje ikke helt oppe etter standarden vår, men så tar vi over og spiller veldig bra, i hvert fall i første omgang, og får fortjent skåring. Så kommer mye av det vi har på trening og fokus på, så det er utrolig kjekt. Nå topper du tabellen. Dere har fem seire og én uavgjort. Jeg tror det kan stemme, ja. Ingen tap. Hvordan er hvordan beskriver du det? Veldig bra starten, og vi er en god flyt, og vi er innstillet på å vinne alle kampene, og vi hadde veldig lyst til å ha den tabellen oppe nå før vi møter Bryne. Så selv har jeg sett i etterkamp på de har tatt for gitt at de skal ligge på toppen her, så nå skal vi komme til Bryne nå neste helg, og da skal vi har alt å spille for, og de har alt å tape. Så den kampen gleder vi oss veldig til, så det er det vi har fokus på nå. Hvordan er spillergruppen? Det er tøffe kamper og de tette kamper. Er de fit for fight på det fysiske og psykiske? Ja, absolutt. Det er jo litt av styrken vår, og det tar vi med både ut på kamp og i treninger. Så vi tåler fint. Vi spiller mye kamper, og vi tåler når vi bytter litt imot, sånn som mot Rosenborg 2 i forrige kamp. Byttet imot, men likevel så stikker vi av med seieren. Så denne gruppen har mye. Fremover, nå blir det som du sier, tøffe kamper. Kamper borte og hjemme. Hvordan skal du som kaptein og gruppen holde ut de siste kampene? Vi skal bare fortsette akkurat med det vi gjør. Vi er en utrolig sammensveist gjeng, både fra spillergruppen til trenerteam og til fotballstyret nå. Så vi står sammen, og vi er mange som vil mye, drar i samme retning, og det er nøkkelen vår. Det skal vi fortsette med. Spillerne du har med deg nå, er det jo gode spillere både relasjonsmessig og enkeltpersoner, føler du nå? Ja, absolutt. Det er ikke bare i kamp i dag, også, spesielt i første gang. Andre gang så blir det litt sånn at vi sparer krefter til neste kamp. Men det er veldig høyt nivå på treningen vår, spesielt på spilløktene. Det er ikke bare en elver, men vi spiller ofte de som skal starte mot de som har den tunge jobben med å vente på å komme inn på. Det er jevne kamper, så vi har en knallsterk tropp. Helt til slutt, dere leder altså tabellen nå. Hvis hva dere eventuelt klarer å holde det her helt ut, hva tenker du eventuelt om det som skal skje da? Ja, selvfølgelig, ja, det har vært fantastisk. Men vi kommer til å gjøre sånn som vi fortsatt nå, og vi er fokus på Bryne, og det er den kampen som gjelder. Det er alt for tidlig å begynne å snakke om noe tabelt opp, men vi selvfølgelig suger litt på den karamellen i dag, men det er prestasjonene våre som skal gjøre jobben. Da håper vi det blir bra, lykke til. Takk for det, Trond.